Nei, bare en, ikke sant, det er jo alltid også underveis noen sånne teologiske spørsmål som dukker opp, og jeg har liksom tenkte at i morgen så er det, fra i morgen så er det i hovedsak Bibel og det som står der, som vi legger til grunn, men likevel, la meg ta ett da, som mange lurer på, mange tenker på, og mange har problemer med, som da går på hva med de som ikke har hørt, for eksempel da. Det er et sånt spørsmål, ikke sant? Hvorfor er det så mye vondt i verden, og hva med de som ikke har hørt? Det går igjen. Og da er det følgende å si at det vi dykker inn i her, det er det som Bibelen, eller ikke Bibelen kaller, men som man kan kalle for Guds spesielle åpenbaring. Guds spesielle åpenbaring, det er hans ord og Jesus. Du kjenner skriften, du har hørt evangeliet, det er Guds spesielle åpenbaring. Og når Guds spesielle åpenbar går ut, så er det dette med dette ufravikelige kravet om Jesu Kristi oppstandelse. For det er det som er spydspissen i forkynnelsen, og det er det du tar imot og smelter sammen med. Så i sånn sett så er det noen rammer rundt den påstanden at det er et ufravikelig krav at du må tro på Jesu Kristi oppstandelse for å bli frelst. For det var det ingen av de gammeltestamentlige som kunne. Men de ble jo rettferdiggjort av tro likevel. Abel bar fram et bedre offer enn Kain, ved den ble han erklært rettferdig, faktisk før Abraham. Så alle de gammeltestamentlige troende, de ble erklært rettferdig i kraft av den troen de hadde. Jesus sier, vet du, i Matteus 23, om dommen over Jerusalem, at alt det rettferdige blod som har blitt utgitt på jorden, fra den rettferdige Abel til Zakarias, Barakias sønn, han som ble drept mellom sønnen. Dommen over alt det kommer over Jerusalem. Det skjedde i år 70. Så Jesus snakker om Abel som en historisk person som har levd, og Jesus kaller Abel for rettferdig. Hebreerbrevet snakker om at ved tro bar Abel fram et bedre offer enn Kain. Ved den får han det vitnesbyrdet at han er rettferdig. Ved den, ved troen, taler han til oss i dag. Så de hadde jo ikke denne spesifikke troen på Jesu Kristi oppstandelse, men de ble rettferdiggjort i kraft av den tro de hadde. De trodde så langt de kunne tro, ut fra det lyset de hadde fått. Ga det mening det jeg sa? Så har du da spørsmål, hva da med mennesker rundt i verden som ikke har hørt evangeliet? Hva med en kineser som levde 2000 år før Kristus? Og hva med han? Hva med dem? Dette som jeg nå kommer med, det er sånn jeg tror, så langt jeg ser nå. Så her er det lov å være uenig. Så her, men dette er bare hvordan jeg tenker da, i lys av det jeg akkurat sa nå. Kan en ikke-troende, en hedning i Kina, i Amazonas-jungelen, før Jesus ble født, kan han vite nok til å bli frelst? Og som jeg sier, dette er litt sånn skummelt, for at dette har ikke Bibel, dette er litt sånn filosofisk og egne tanker, som jeg sier, det er litt sånn, men det er likevel en tanke. Hør her nå. Skaperverket beviser Guds eksistens. Det er Romerne 1,19. Skaperverket beviser at Gud finnes. Derfor er de uten unnskyldning. Så alle mennesker, i kraft av at de lever i denne verden, har nok til å kunne skjønne at Gud eksisterer. Så det er dåren som sier i sitt hjerte at det finnes ingen Gud. Det er rasjonelt oppegående å tro at det som har blitt til, det er en årsak til universet. Årsak til at vi lever. Guds eksistens. Det andre snakker også Romerbrevet om, Romerne 2, 14 og 15, at når hedningene som ikke har loven, gjør det loven krever. For du vet, det er mye å si rundt loven, men loven er også en refleksjon av hvem Gud er. Hellig, ren. Det er en standard som alle mennesker, hvis de er ærlige med seg selv, så skjønner de at de har brutt den standarden. Alle mennesker, selv om de ikke har hørt Bibelen, ikke har hørt noe forkynnelse, så ligger samvittigheten der hos alle mennesker, og alle mennesker vet at den guden som har skapt universet, han er heller ren rettferdig, fordi det er skrevet i menneskehjertet. Helt uten at du har Bibelen, uten at du har hørt evangeliet, så ligger det i alle mennesker. Disse hedningene på Jessheim som jeg vokste opp med, alle de visste hva som var rett og gærent. Selv om de knabba viskelær på bokhandelen, sånn lukteviskelær, 1973, liksom. Knabba det, ikke sant? Tente på noen høy på våren, loven brant ned. Alle mine kamerater, du skjønner hvor jeg kommer fra. Det er mine. Så hva da med en sånn person? Er det sånn da at hvis en kineser
som jeg sier, dette er mine tanker, en kineser 1000 år før Kristus, liksom himmelens og jordens skaper, du som har skapt alle ting, jeg kommer til deg, vær meg synder nådig, jeg trenger nåde og tilgivelse fra deg. Er det da sånn at det korset også innbefatter han? Jeg tenker, dette, som jeg sier, dette er det lov å være uenige, men jeg tenker at hvis de gamle testamentene ble rettferdiggjort i kraft av det lyset de hadde, så er dette den Guds generelle åpenbaring som alle mennesker har. Derfor er de uten unnskyldning. Hvis du forstår ordbruken. Gud har bevist seg selv gjennom skaperverket og gjennom dette indre vitnesbyrd, samvittigheten, som selvfølgelig da ikke er materielt. Vissheten om godt og ondt. Hvor kommer det fra? I et materielt univers hvor alt bare har atomer og molekyler. Så dette også går imot det ateistiske verdenssynet. Så her også går det i retning av tro på en Gud og noe som ikke er materielt, men som likevel er en sannhet. Noe er absolutt galt, noe er absolutt rett. Et skille. Så her synes jeg det er fascinerende å se ikke-troende ateistiske mennesker som tror på et materielt univers, som driver og promoterer moral og kaller kristne for umoralske. Du er ikke konsekvent i forhold til ditt verdenssyn, for det finnes ikke noe godt og ondt. Ikke noe hensikt, ikke noe mening. Det er bare atomer og molekyler. Du er ikke noe mer verdt enn det bordet her. Så det at du eksisterer er bare en illusjon som atomer og molekyler har skapt. Så hvis du skal leve konsistent med det verdenssynet, så har du et forferdelig liv, skjønner du. Så for å orke å leve, så må du lage en illusjon om at livet ditt har en mening. Så det er den som ikke tror på Gud som lever i en illusjon, mens en kristen kan leve konsistent med sitt verdenssyn. Jeg tror at Gud finnes, jeg har en hensikt, jeg har en mening, og det er et liv etter døden, så jeg lever konsistent med mitt verdenssyn, men det kan ikke en ateist gjøre, for da ender du med selvmord. Sofistikerte ateister som går inn i hva det betyr, får et forferdelig liv. Og det blir utholdelig å leve det livet. Hva med barna mine? Hva med barnebarna mine? Hva med livet mitt? Har jeg ikke noe verdt? Ingenting. Det er et støv. Så det er en grusom ideologi som fremholdes som ideale i dag. Hvis du stjerner bilen i en bilskjul, så blir det jo sint, ikke sant? Ja, hvor dukker det opp, liksom? Det er jo evolusjon, så det er en sterkestesrett. Så jeg dreper deg for å spre mine gener. Jeg voldtar kona di. Hva er ferdig med det? Det skjer i naturen hele tiden. Og da får en ateist problemer, ikke sant? Nå må jeg ikke inn i det argumentet. For det er et annet argument som går på... Nå er vi på vitenskapen. Dette er et filosofisk argument som går i retning av tro. Så jeg, det er derfor jeg brukte 9 år, for jeg var 14 til jeg var 24, for å stå frem som en kristen. Og så har jeg brukt de siste 35 årene på å gå inn i dette her, så nå kan jeg ta alle sammen på alle områdene av disse vitenskapelige greiene, eller filosofiske, og avsløre løgnen og bedraget. Jeg sa jeg skal prøve å gjøre det litt koselig her, men nå kjenner jeg at dette ble litt ukoselig. Nei, da tar vi neste her. Jesus ble gravlagt av Josef fra Arimathea i en grav han eide. Hør nå. Josef fra Arimathea, han var en del av det jødiske rådet, Sanhedrin, 70 eldste i Israel, var jo de som fikk Jesus drept. Selv om i dette jødiske rådet så hadde du Nikodemus og Josef her, som egentlig, man tror man ikke er Messias. Nikodemus kommer på natta, de var for Jesus på en måte, men de kunne ikke si det. Så Josef var en rik mann, han hadde akkurat lagd en grav, og her er da, det er tre argumenter som gir påstanden historisk troverdighet. Nå snakker jeg som en akademiker, ikke sant? Argument 1. Jesu begravelse er bekreftet blant annet i to av de absolutt eldste kildene angående Jesus. Og en av de eldste kildene til Jesus, det er jo 1. Korinterbrev, år 55. Fordi nytestamentlige skriftene ble til sånn, de lærde strides litt, liksom en Jakobsbrev, kanskje år 46, Galaterbrevet, kanskje år 49, men 1. og 2. Tessalonikerbrev, i hvert fall 51, 52. Så begynner skriftene, Korinterbrevet. 2. Korinterbrev år 56, Rombrevet år 57, Filippebrevet, Filemon, Kolossebrevet, Efesebrevet år 62-63, ikke sant? Så du har på en måte i løpet av disse 50 årene. Men her, dette begynte vi med, ikke sant? For først av alt overgav jeg også det jeg tok imot, at Jesus døde for våre synder etter skriften, at han ble begravd. Dette er et historisk dokument som bekrefter at Jesus ble begravd. Er du med? Som ingen ikke-troende lærd benekter. Så her er det et historisk faktum at han ble begravd.
rett og slett, som jeg har allerede sagt, da, at det, her betrakter vi ikke liksom disse skriftene som religiøse eller inspirerte. Nei, dette er ren historievitenskap. Vi tror at dette faktisk er det som skjedde. Så tviler de jo på at han står fra de døde, selvfølgelig. Der må man ha en annen forklaring. Kommer til det. Men at han ble begravd, det står fast. Og, ja. La meg hoppe til neste. Kilde nummer to, Markus evangeliet, er jo det første evangeliet. Det er Markus, du vet. Nå må jeg ikke gå meg bort i detaljer i Bibelen, men jeg har lyst til det da. Men i apostelens gjerninger, når Peter sitter i fengsel, ikke sant? Og så blir det gjort vedvarende bønn for ham, i Marias hus. Hvor er det da Peter går, hvilket hud når han slippes ut av englen, hvor er det han går? Til Marias hus. Hvem er ungen til Maria? Markus. Markus Johannes, han som blir med på den første misjonsreisen. Det er han som har skrevet Markus evangeliet. Han er jo da sannsynligvis en disippel av Peter. Han har blitt frelst gjennom Peters tjeneste. Tydelig at Marias hus her er et sentralt hus i Jerusalem-menigheten. Og Markus har et søskenbarn. Det er Barnabas. Det visste du sikkert. Barnabas sitt søskenbarn, Markus. Det er søskenbarn. Men Barnabas, han kommer egentlig fra Kypros, en levitt fra Kypros. Og han hadde en eiendom i Jerusalem som han solgte og ga til menigheten, ikke sant? Men Barnabas og Markus er jo da veldig i slekt, ikke sant? Så på første misjonsreise har jo Paulus dem med seg. Og de ville være på Kypros, for det var hjemtraktene til Barnabas. Når Paulus ville inn i første misjonsreise, inn i vanskeligere områder, så ville ikke Markus, tørte ikke, ville hjem til mamma. Jeg leser mellom linjene da. For på andre misjonsreise så er Paulus irritert på at Markus har forlatt dem. Så han... Markus får ikke lov til å være med på andre misjonsreiser, og da blir det brudd mellom Barnabas og Paulus. Så tar Paulus med seg Timoteus og Silas. Vel, det var en veldig unødvendig bisetning. Men Markus her, han er da en disippel av Peter, og det Markus formidler i sitt skrift, det er da Peters evangelium egentlig. Han har sin kilde direkte fra Peter. Så i Markus evangeliet, så, du vet at, jeg viste deg den oversikten over Bibelen, eller tilblivelsen, jeg sa ikke så mye om det, men Jesus levde i disse, eller gjorde sin gjerning i 3,5 år, og så har du cirka en 20-årsperiode hvor du har en muntlig overlevering av hendelsene med Jesus, og så er det først fra 50-tallet det ble skrevet ned. Men du har en muntlig periode der. Og da må vi huske følgende, at alle disse som er troende her i den første tiden, det er jøder som har en tradisjon med å pugge tekster. Altså de kunne jo Bibelen helt av det å lære store mengder med tekst. Det å formulere den kristne tro i læresetninger, sånn som 1. Korinther 15. Jeg overgav til dere det første ting, at Jesus døde for syndere, skriftene, han ble begravd, stå fra de døde, ble sett av den og den. Det er en trossetning, du vet, skrevet på gresk, men på gresk så kommer det fram at dette er skrevet som et type dikt, eller ikke dikt akkurat, men det er en ordstilling som gjør at det er lett å lære. Så hvis du har 3-åringer, 4-åringer i barnehagen, du kan lære dem lange tekster med sanger, uten at de kan lese og skrive. Er det noen som har hatt noen unger noen gang? Når jeg vokste opp, leste mora mi kun ett eventyr for oss. Det var meg og broren min. Hun leste om de kyllingene som ikke ville legge sammen natta. Da. Det var sånn moral i det, da, for de var så trøtte på dagen. Så, ja. Men i hvert fall... Vi kunne det uten at, ikke sant? Selv om vi ikke kunne lese. Du må forstå at her var det mange analfabeter på denne tiden. Men Guds ord bodde rikelig i kraft av disse setningene, eller hva skal jeg si, disse små filmklipp av Jesus sin historie. Det er derfor evangeliene, noen ganger, det er ikke alltid kronologisk. Lukas setter opp kronologisk. Men det er her mange leiter etter feil, ikke sant? Nei, det er ikke feil. Det er små filmklipp av Jesu liv. Og her har du i Markus evangeliet det som kalles passionshistorien, som er Jesus sin lidelseshistorie fra Getsemanehage fram til oppstandelsen. Og det er en sammenhengende historie som da er puttet inn i Markus evangeliet. Nå snakker jeg som en tekstlærd, bibelkritisk forsker. Så er det her et kapittel som henger sammen, og som alle evangeliene har. Det samstemmer med alle evangeliene. Historien rundt Jesus, ført fram for det høye råd, dømt skyldig, korsfestet, kvinnene,
Ikke sant? Og historien er den samme i alle evangeliene, men sett fra litt forskjellige vinkler som jeg har pekt litt på. Så det er dette da, jeg kommer til her kilde nummer to, Markus evangeliet, for jeg har tatt nå Paulus sitt brev, ikke sant? Første Korinterbrev. Men Markus evangeliet, i sitt evangelium, det tidligste av de fire, for de andre, Lukas og Matteus evangeliet, har med seg så å si hele Markus evangeliet, pluss litt til. Så Matteus har altså kilder utenfor Markus, ikke sant? Så ja, man skjønner her at det er flere, mange vitner som vitner om det samme, men, så de utfyller hverandre, det har jeg sagt litt om. Men i sitt evangelium, det tidligste av de fire, fra ca. år 50 til 60, noen mener at Markus evangeliet er så tidlig som på 40-tallet, men det er litt vanskeligere å årsfeste enn brevene da. Men der bruker Markus den enda tidligere personshistorien, Jesus sin lidelseshistorie, om hans rettsak og så videre, lidelsekorset. Og her har du en fyr som heter James D. Dunn, historiker, ekspert på det Nye Testamentet. Han konkluderer, vi kan være helt sikre på at denne personshistorien ble formulert som tradisjon i løpet av noen måneder etter Jesu død. Så her er vi på det argumentet også. Ja, men evangeliene ble skrevet lenge. Historien ble skrevet lenge etter at det skjedde. Absolutt ikke. Den var på plass fra første stund. De 20 første årene som en muntlig overleveringshistorie, og så dokumentert i de nytestamentlige skriftene. Så hør her nå. Dette jeg nå prater om, det er det som du blir bombardert med for å frata deg troen, ikke sant? Kanskje ikke deg, men de som sitter på denne YouTube-en da. Og, ikke sant? Så er det viktig å ha dette som en ballast. Så, ja. Argument 2, og det jeg har med det jeg nevnte med Josef fra Arimathea, at han var en del av det jødiske rådet, Sanhedrin, som fikk Jesus drept. Og det er usannsynlig at det er en kristen oppfinnelse. For da ville han vært der og demantert det, fornekta det med en gang, ikke sant? Så det å skrive inn at noen av de jødiske rådet, Nikodemus og Josef her, nei, de var for Jesus, og de to sammen tok jo Jesus ned fra korset. Der står det i det ene evangeliet at det var Josef som tok ham ned, i et annet evangelium så står det at Josef og Nikodemus. Så her er skrift forklarer skrift, ikke sant? Men man ser det og gjengir det litt forskjellig. Men det er ikke noen motsetning, ikke sant? Så det er akkurat som det at man finner på at Jesus sin familie trodde at Jesus var gal. Det er liksom i samme kategori. Du vil aldri gjort det hvis ikke det faktisk var det som skjedde. Ja. Og sånn, for å tenke om det, altså, de regner jo med at han, det er jo et sosialt selvmord, de gjorde det. Ja. Så i hvert fall tradisjonen sier at Josef måtte flykte til Kypros eller en av sine øyne. Det er klart det, for alle disse som hadde, hva skal jeg si, anerkjente Jesus. Så det vi må forstå, hvor kontroversielt dette var på Jesu tid, så vi må forstå det at Jesus kom og raserte på en måte hele den jødiske tradisjonen. Han sier, den tid kommer her nå da de sanne tilbedere ikke skal tilbe Jerusalem eller Galilea, men skal tilbe ånd og sannhet. Ja, men hva med valfartingen til tempelet i Jerusalem, vår stolthet, 10.000 fra hele verden, hotellvirksomhet, restaurantvirksomhet, vår stolthet, alt er over med. Det skal ikke bli stein tilbake på stein. Og by the way, disse skittne hedningene av noen gatebischer som er rundt omkring, de skal bli løftet opp på samme nivå som dere jøder. Så i Kristus er det ikke lenger noen forskjell på jøde og greker. Vi er alle Guds barn ved troen på Kristus. Du kan jo skjønne deg hvor radikalt dette var for en jøde. Så det er klart dette er en motstand på. Så alle disse, det var jo kjempemotstand på denne tiden, i hovedsak fra jødene. Så når de ble ekskludert, ikke sant, fra familie og samfunn på grunn av sin tro. Så det finnes ingen andre alternative fortellinger angående begravelsen enn det som faktisk vi har sett her. Så her har du en annen fyr. Nå lener jeg meg på disse veldig anerkjente bibelforskerne og tekstkritikerne. Så her har du en som heter A.T. Robinson, forfatter og ekspert på Nytestamentet, Cambridge University. Det er jo ikke et lite universitet, for å si det sånn. Begravelsen av Jesus i Josefs grav er en av de tidligste og best bevitnede faktaene angående Jesus. Så
Ja. Graven ble funnet tom av noen kvinner som var disipler av Jesus. Det er fem argumenter som gir påstanden historisk troverdighet. La meg bare lese det så det går litt kjappere her. Hvis faktaene rundt begravelsen er korrekt, betyr det at gravens lokasjon var kjent i Jerusalem både for jøder og kristne. Så det ville altså vært umulig for en bevegelse fundamentert på en oppstandelse av en død mann å blomstre i Jerusalem dersom det fantes en grav med hans døde kropp. Så dette vil du se reflektert også i evangeliene. La oss lage en konspirasjon og si at disiplene tok, de stjal kroppen. Ikke sant? Men du ser også at den tomme graven er bekreftet av seks uavhengige kilder. Lukas, Johannes, 1. Korinterbrev, Markus, Matteus, Apostlenes gjerninger. Husk på nå, det er ikke sånn at disse gutta sitter hjemme og blir enige om å skrive hvert sitt skrift. Hvis du skjønner. Dette er blitt til over flere år, uavhengig av hverandre. Evangeliet spredte seg. Disse menneskene levde på samme tid, med forskjellige steder. Så de skriver uavhengig av hverandre. Så de har ikke samkjørt historiene sine. Men alle vitner om at noen kvinner kom til en tom grav. Dette er et argument som gir deg troverdighet. Argument 3. Historien er enkel og mangler legendepynting. Jeg sa det i stad, det som kjennetegner en legende, det er at du forherliger heltehistorien. Så hvis du har konstruert en historie her, om at du har stått opp en død mann, så er det garantert de ville hatt Peter, Jakob og Johannes, som hadde sett den oppstandende Jesus. Det hadde vært en myriade av engler, og trompeter, bam, han har stått opp fra de døde. Men det var ikke sånn. Ingen så at han stod opp fra de døde. Dette gir historien troverdighet. For den mangler denne, at du, evangelisttillegget, som noen pleier å si, det er et sånt kristent uttrykk da, du gjør historien bedre enn denne her. Nei, den mangler det, ikke sant? Jeg sa litt i stad, graven ble funnet tom av kvinner. Det faktum at det var kvinner med verdiløst vitnesbyrd, det er ikke mine ord da, det er Josefus og andre historikere som skrev dette i første århundre, at det var de som oppdaget graven, det bekrefter det pinlige faktum at det faktisk var kvinner som fant graven tom. Dette forsterker troverdigheten i historien. Og de to tidligste jødiske angrep på den kristne tro forutsetter den tomme graven. Det var det jeg sa. De konspirerer i Matteus evangeliet. La oss si at de stjal. Det beviser at kroppen faktisk ikke var der. Vi må finne på en annen forklaring. Så konklusjonen, det er Jakob Kramer, jeg har ikke noe bilde av han. De aller fleste bibeltolkere og kritikere holder fast ved troverdigheten når det gjelder de bibelske påstandene angående den tomme graven. Så nå nærmer vi oss mer og mer kritiske her, fordi at, ja, Jesus har levd, han ble korsfestet, han ble lagt i en grav, graven ble funnet tom av noen kvinner. Hvis man er uenig i det jeg sier nå, så er man uopplyst i forhold til de historiske fakta. Jeg er ganske frimodig på det jeg sier her, men med rette da. For det jeg kommer med her er forankret i historievitenskapen. Og det er en induktiv argumentasjon hvor vi på en eller annen måte må forklare disse hendelsene. Hva er det som best forklarer disse fem hendelsene? Og det er den tesen at Gud reiste Jesus opp fra de døde. Hvis ikke du lander på den konklusjonen, så må du ha en annen forklaring. Og det er alle de forklaringene. Jeg kan gi deg det i tilfelle du sovner før klokka tre, så la meg bare gi deg det nå. Alle ikke-troende skriftlærde som har gått inn i skriftene og anerkjenner disse hendelsene, som da ikke konkluderer med at Jesus sto fra de døde, sier likevel følgende. Noe skjedde, men jeg vet ikke hva. Det skjedde noe, men jeg vet ikke hva. Det er klart du vet hva, men du kan ikke si det, for da er karrieren din over. Det er det som er greia. Så hør her nå. Når det gjelder alt det vi formidler med Jesus, så er det ikke mangel på bevis som gjør at folk ikke kommer til tro. Det er hjertets innstilling. De vil ikke at det skal være sant. Så hvis jeg får tid, skal jeg vise deg et par klipp på slutten her, noen innslag som du virkelig vil si at det er faktisk sånn. Man fornekter faktaene, for man vil ikke at det skal være noen Gud. Man vil ikke at dette skal være sant. Dette er det også gjort undersøkelse på. Jeg har
kunne vist deg det, men jeg må ikke slite deg helt ut. Men mange kristne blir anklaget for at ja, du er forutgitt at du vil så gjerne at det skal være, at det skal finnes en Gud. Som om en som ikke tror, en ateist, han vil ikke at, det ikke skal finnes. Altså, dette er det gjort undersøkelser på. Og det er overveldende mange flere ateister som har en forutattatt holdning. Jeg vil ikke at det skal finnes en Gud, så samme hvilken argumenter du kommer, så tar jeg ikke imot. Forstår du? Mer enn en kristen som vil at det skal finnes en Gud. Skjønte du hva jeg sa nå? Dette er det gjort undersøkelser, vitenskapelig undersøkelse på. Så selv der er den forskningen på vår side. I at ikke-kristne mennesker som fornekter fakta og bevis, de er mer forutinntatt enn en kristen. Så jeg vet at dette er litt sånn krasj og sånn, men argumentet mitt er, jeg har bevart troen. Vi står i en kamp hvor jeg står fast, og jeg beviser og argumenterer for det vi tror på. Så bare så ikke vi glemmer hvorfor jeg snakker sånn som jeg gjør nå da. Ja. Nei, flere mennesker opplevde at Jesus åpenbarte seg for dem etter sin død. Legger du meg til ordstillingen her? De opplevde, de hadde subjektiv, da kan man si, ja, for vi har formulert det på en sånn måte at ingen er uenig da. Så en ikke-kristen, en ateist, en ateistisk tekstkritiker må være enig i dette. At de hadde opplevelser hvor Jesus åpenbarte seg for dem etter sin død. På hvilken måte? Var det hallusinasjon? Var det noe de innbilte seg? De selv, i hvert fall disiplene, var overbevist om at dette skjedde. Så Paulus' liste, og her kommer vi tilbake til 1. Korinther 15. Paulus' liste over vitner som så Jesus etter hans død, garanterer at slike åpenbaringer skjedde. Hvorfor det? Jo, for Paulus sier, de fleste lever enda. Jeg lever enda. Peter lever. Jakob lever. Johannes, nei, Jakob... Ja, Jakob ble jo drept med sverd, ikke sant? Broren til Johannes, men Jakob, Jesus sin bror, lever, ikke sant? Så han ble sett av Kefas, så av de 12, deretter ble han sett av mer enn 500 brødre på en gang. Av disse er de fleste fortsatt i livet, men noen har sovnet inn. Deretter ble han sett av Jakob, og så alle apostlene, og sist av alt ble han også sett av meg. Så her er det rett og slett sånn at her har du... Er Paulus en løgner når han skriver dette? Nei, selv en ateistisk tekstkritiker må innrømme at Paulus faktisk tror dette. Skjønner du? Så det er ingen som sier at her har du en gal, konspiratorisk gærning som skal lage en ny religion. Nei, de anerkjenner at disse menneskene faktisk hadde opplevelser som gjør at de selv er overbevist om at de faktisk har møtt Jesus. Så det er det ene argumentet. Evangelienes forfattere, uavhengig av hverandre, bekrefter hans åpenbarelse etter Jesu død. Og her vil du se at de har forskjellige fortellinger som overlapper hverandre. Det er litt den rundingen, trekanten, firkanten. Det skjer på mange forskjellige måter. Så Lukas bekrefter uavhengig av de andre evangeliene at Jesus åpenbarte seg for Peter. Det er det ingen av de andre evangeliene som har. Men Jesus åpenbarte seg for Peter. Åpenbaringen i forhold til apostlene samlet og uavhengig av bekreftes av både Lukas og Johannes. Og åpenbaringen i Galilea, møt meg i Galilea, ikke sant, er bekreftet av både Markus, Matteus og Johannes. Åpenbaringen i forhold til kvinnene er bekreftet av Matteus og Johannes. Så er det dette med Jakob. Noen av åpenbaringene er øremerket av historisitet. For her sier jeg at her har vi historievitenskapelig bekreftelse at Jakob ble drept for sin tro på grunn av at han trodde at Jesus var Messias. Husk på nå, Jakob og Jesus har vokst opp sammen. Tømmermannens sønn, ikke sant? Hvem er han? Det er broren min, ikke sant? Broren min. Og så begynner Jesus sin gjerning, og søstrene og brødrene, Jesus hadde flere brødre, Josef, Judas brev, ikke sant? Jakobs brev i Bibelen, det er jo Jesus sine halvbrødre. Men de trodde at Jesus var gæren. Og etter at han var død, så tror de at han er Gud, eller Guds sønn. At han har stått opp fra de døde. Hva skjedde? Hvordan forklarer du det? Ikke sant? Det er det vi snakker om. I evangeliene trodde ikke Jakob på sin bror Jesus, men etter at Jesus åpenbarte seg for ham, ble han en troende og etter hvert leder for menigheten i Jerusalem. Det er ingen grunn, hør nå, det er ingen grunn til å tro at den tidlige menigheten ville generere ondsinnede fantasier angående vantroen til Jesus sin familie, dersom de hadde vært trofaste følgere av Jesus mens han levde. Så dette er en sånn tekstkritisk greie, hvor familien kommer dårlig ut. Har de fantasert om dette? Kan de umulig ha gjort?
Jesus, de skal ha Jesus til å være Gud, og så fremstiller de familien hans og lederne i Jerusalem-menigheten som en vantro. Hadde dette vært laget av mennesker, så hadde de fremstilt det som at de backa, de har fått åpenbaring om dette, og de var med, forstår du? Så det er den der criteria of embarrassment, som det heter på engelsk. Vi kommer dårlig ut av det. Styrke troverdigheten. Og dette er da, som sagt, ifølge Josefus, han som jeg viste deg her, Josefus Flavius, han som gikk over til Romakta, ble en romersk historiker. Ifølge hans skrifter ble Jakob drept for sin tro på 60-tallet. Konklusjonen, her har du Geir Lydman, han så vi på et sted, ateist og tekstkritiker. Han tror jo ikke på oppstandelsen. Han tror ikke på Jesus, han er ikke en kristen. Han dør nå da, men han sier følgende. Det kan anslås som et historisk faktum at Peter og de andre disiplene hadde opplevelser etter Jesu død, der han viste seg for dem som den oppstandende Messias. Men han sier da, for å unngå det med Jesu guddommelighet og at Gud finnes, de hadde hallusinasjoner. Men da har jeg gått inn i vitenskapen på hallusinasjon. Jeg har søkt på kollektiv hallusinasjon. Finnes det noen eksempler på at folk hallusinerer i kor? Eksisterer ikke. Ja, de ville så gjerne at Jesus skulle leve og stå opp, så de innbilde seg, og så så de når de fikk litt lite blod til hjernen. Så de inn. Var det sånn det skjedde? Nei, jeg har jo argumentert allerede at Jesus åpenbart seg ikke bare for én, mange, flere samtidig, mange ganger, også for ikke-troende mennesker, som ikke var disponert for å tro i det hele tatt. Folk som hatet Jesus. Paulus var en av dem. Jakob var kanskje mer, ja, hatet vel ikke de kristne, men han var liksom broren min og er død, liksom. Men dette er faktum nummer 4, og det sier altså en ateistisk tekstkritiker da. Ok, så går vi til den siste her. Disiplene begynte å proklamere at Jesus hadde stått opp fra de døde. Noen døgn før så banna de på at de ikke kjente han. De satt bak låste dører. Det er et historisk faktum. Bibelen er ærlig på det. Ikke sant? Hva var årsaken til at disiplene plutselig begynte å proklamere at Jesus hadde stått opp fra de døde når de hadde alle forutsetninger for det motsatte? Det er tre fakta som belyser spørsmålet. Lederen deres var død. Jødisk tro angående Messias innbefattet ikke at han skulle dø og oppstå. Messias skulle befri Israel fra fiendens åk, det vil si romermakta, og gjenetablere Davids trone i Jerusalem, ikke lide døden som en kriminell under deres autoritet. Så bevegelsen er ferdig over med. Det er fakta nummer 1. Fakta nummer 2, det er at i henhold til jødisk tenkning var henrettelsen av Jesus som en kriminell et bevis på at han var forbannet av Gud, forbannet av hver den som henger på tre. Så ut fra jødisk tenkning så er dette et bevis på at han var en falsk messias, han kom under Guds dom. Det er sånn rasjonelt ut fra en jødisk tankegang. Så den katastrofale korsfestelsen viste at det jødiske lederskapet hadde hatt rett hele tiden. I 3 år hadde disiplene fulgt en vranglærer. Det er der de sitter bak låste dører, ikke sant? Og jødisk tro angående livet etter døden utelukket oppstandelsen, en enkel oppstandelse før den siste oppstandelsen av alle levende og døde. Dette vil du se i Johannes evangeliet kapittel 11, ikke sant? Når Lazarus er død, Martha og Maria, ikke sant? Søskenene, og Jesus kommer, venter til Jesus er død. Hadde du vært her, hadde min bror ikke vært død. Men også nå vet jeg at alt du ber om skal du få av din far. Ja, din bror skal oppstå. Ja, jeg vet at på den siste dag skal han oppstå. Ikke sant? Det er refleksjonen av dette. Så det var ingen sånn, de var ikke predestinert til å tro det her med at Jesus skulle stå opp fra de døde, selv om Jesus hadde sagt det på forhånd. Så i lys av korsfestelsen kunne disiplene nå kun bevare graven med Jesu bein som et minnesmerke over det de hadde opplevd helt frem til de dødes oppstandelse ved tidens ende. Dette er på en måte oppskriften for alle verdens religioner. Grunnleggeren er død, de har en grav. Det er bare det at det er annerledes med den kristne tro. Han sto opp fra de døde. Til tross for alle disse forutsetningene, eller forantagelsene, var disiplene nå plutselig fullstendig overbevist om at han hadde stått opp fra de døde, og de var villige til å dø for denne troen. Paulus, som forfulgte de kristne, begynte plutselig å tro på den oppstande Jesus. Det samme med Jakob. Så her kommer da siste konklusjonen her på dette punktet. Dette er en som heter Luke Timothy Johnson, amerikansk nytestamentlig historiker ved Emory University. Og han er, etter hva jeg kan skjønne, ikke en bekjennende kristen.
Så hva blir du hvis du er, hvis du kjenner alle disse faktaene, og du kan ikke fornekte noen av disse fem hendelsene, du må finne en eller annen konklusjon. Hva skjedde? Og han, da er det denne formuleringen de har. En eller annen form for kraftfull transformasjonsopplevelse. Du kan ikke si oppstandelsen. For hør nå, dette er veldig viktig å skjønne. I et akademisk miljø, hvor du har en tekstkritisk tilnærming til Bibelen, så er det et ideal at du ikke tror på dette. Du har en akademisk tilnærming og prøver å trekke noen konklusjoner. Så med en gang du da vitner, eller har en erkjennelse av at du tror på dette, da blir du puttet inn, du blir skjøvet ut i en boks som ikke er så akademisk, hvis du skjønner. Det er et hakk i karrieren din. Og det må vi skjønne når det gjelder dette området, i likhet med alle andre vitenskapelige områder. At med en gang du begynner å se og anerkjenne at dette har religiøse implikasjoner, det peker på en skaper, det peker på en Gud, ja, da er det cancel culture. Forstår du? Mer i dag enn noen gang tidligere i historien. Så dette er, du vet, den moderne vitenskapen, 1500-1600-tallet, Kepler, Newton, Galileo, Galilei, alle var kristne. Og de startet med vitenskap, for de tenkte at Gud er rasjonell, og han har gjort seg åpenbart i et rasjonelt univers. Så alle deres vitenskapelige skrifter og verk er gjennomsyret av deres tro på Gud. Så som Isaac Newton, som går for å være den mest intellektuelle, oppgående, viktigste vitenskapsmannen i hele menneskehetens historie, mer enn Einstein og han Hawking i rullestol, Newton. Ingen må tro at dette har blitt til av seg selv. Gud står bak skapverket, han har åpenbart det gjennom matematikkens språk, og den moderne vitenskapen oppsto i en kristen setting som trodde på Bibelen, og de hadde to bøker, de hadde Bibelen, og de hadde naturens bok, og de så ingen motsetning mellom det. Og det gjør ikke jeg heller. Men hvis du har en ateistisk ideologi forutatt greie, så er dette livsfarlig. For da, hvis du anerkjenner noe av dette, så raser hele ditt verdenssyn. Det er problemstillingen, som er mer oppe i dag enn noen gang i historien. Det er dette vi står i, og det er derfor jeg tar denne runden, blant annet med dette. Jeg har en siste her, og så skal jeg vise deg en par klipp på slutt der, som er mer TV-innslag. Men derfor, det er N.T. Wright, han er jo da en kristen, uten at jeg skal holde det mot han. Britisk nytestamentlig ekspert ved St. Andrews University, han sier følgende. Derfor som historiker, altså ikke som kristen, ikke fordi jeg er forutinntatt, ikke fordi at jeg har møtt Jesus, men som historiker, basert på det fakta vi vet, kan jeg ikke forklare fremveksten av tidlig kristendom med mindre Jesus sto opp fra de døde og etterlot seg en tom grav. Så du har to forklaringsmodeller. Noe skjedde, jeg vet ikke hva, eller Jesus sto opp fra de døde. Og det er da argumentasjon. Disse fem hendelsene. Jesus døde på korset, han ble begravet i Josef fra Arimateas grav. Kvinne oppdaget den tomme graven. Disiplene hadde åpenbaringen av Jesus etter hans død. Og opprinnelsen til disiplenes tro og forkynnelse av oppstandelsen. Hva forklarer disse, hva skal jeg si, disse hendelsene på best måte? Hypotesen, Gud reiste Jesus opp fra de døde, er den beste forklaringen i forhold til disse faktaene. Hypotesen, Gud reiste Jesus opp fra de døde, medfører at Gud finnes. Konklusjon, Gud finnes, og han bekrefter seg selv i Kristus Jesus. Det jeg kommer med her, det er ene og alene en rasjonell tilnærming til den kristne tro. Til det sentrale punkt i den kristne tro. Og så kan du komme med motargumenter, og de eneste motargumentene som oppegående mennesker da har, nå snakker jeg om ikke gutteromsatister, men folk som har historiekunnskap og vitenskap, til viss grad også gutteromsatister, det er myte, det er konspirasjon, de stjal kroppen, ikke sant? Og her kunne jeg brukt en time, men det skal jeg ikke, for da bruker jeg for lang tid, vet du. Men jeg kunne tatt alle de og vist deg at alle disse feiler. Jeg kan ta innvendinger mot myten, mot konspirasjon, mot at han var ikke død egentlig.
Ikke sant? Og dette er tilbakevist både filosofisk og vitenskapelig og på alle måter. Kroppen ble forflyttet, ikke sant? Hallusinasjoner, ikke sant? Alle disse tingene. Men jeg skal bare vise deg en tegning her, et maleri, som jeg kanskje tenker er den mest troverdige gjengivelsen av hva som faktisk skjedde. Og det er et maleri av, hva den heter for noe? Eugene Bernard fra 1898. Det er også et bilde av Peter og Johannes som løper til graven den første dagen i uken, når kvinnen har kommet og sagt han har stått opp. Hvis du ser øynene, ikke sant? Forventningen, håp, eller det er en ærlighet i det bildet her, som du ikke vil se i den forherliga kirkekunsten. Men her har du en menneske som, hva skjedde, ikke sant? Det er en refleksjon av transformasjon til å være redde, vantro, sittende bak banen på at du ikke kjenner Jesus, til å gi livet ditt for dette. Så jeg bare synes det var veldig rørende bilde da. Så konklusjonen, Gud reiser Jesus opp fra de døde, kan forsvares ut fra en rasjonell forklaring. Det kan ingen av disse forklaringene. Jeg beklager at det har blitt veldig sånn, men jeg håper, har det gått greit? Nå, det er jo kortere enn, jeg er ikke ferdig enda, men jeg er ferdig med det som er litt tungt da. Men jeg mente det godt da. Så jeg håper, du kommer til å sove godt i natt. Nei, for jeg sier her, nå liksom går jeg tilbake til der jeg begynte for en evighet siden. Vi står i en kamp. Vi står i et kulturelt, i den vestlige verden, i en kulturkontekst, hvor du har noe som er politisk korrekt, og det spys ut påstander om det ene og det andre, og troende mennesker blir i offentligheten fordommet. Ikke sant? Og det er helt politisk korrekt, og det får lov til å stå uimotsagt. Så er det greit at for nå slipper jeg til det litt, og så skal jeg liksom henge det litt etterpå da. Så jeg mener ikke å være slem da, men noen ganger så er det er lov å ta igjen litt også. Jesus kalte Herodes for en rev. Litt sarkastisk. Eller ja. Nei. Bare alibi for å være litt slem liksom. Nei, jeg er ikke slem. Jeg bare prøver å vise deg realiteten her. Nei, da har du han her, en som heter Richard Dawkins. Jeg skal gi deg noen glimt av han, bare for å avsløre falskheten på en måte. Fordi han, du må forstå, altså, ikke sant? Han og flere andre ateister, så de skriver bøker. De har en tilhørerskare på hundrevis av millioner av mennesker. Han er æresdoktor ved Universitetet i Oslo. Han har sittet på Skavlan, hvis du kjenner til norsk TV-program, og promotert en ateisme og fordommet de kristne i flere programmer. Ikke sant? Og det får lov til å stå uimotsagt. There's probably no God. Now stop worrying and enjoy your life. De hadde kampanjer i den vestlige verden på buss, trikk, T-baner. Slutt å bekymre deg. Gud finnes ikke. Begynn å nyte livet. Det er åpenbart en forutinntatt holdning til at det med troen på Gud er forbundet med frykt, og at livet ditt blir forferdelig. Men for oss som har tatt imot Jesus, så vet vi Gud finnes, Jesus lever, begynn å nyte livet. Han som ikke sparte sin egen sønn, hvordan kunne han annet enn å gi oss alle ting med han? Gud er for deg, ikke sant? En god fremtid. Så her åpenbares også, ja. Så la meg bare spille et klipp fra, jeg tror det er fra 2011, fra Skavlan. I think that the world is explained fully by science, or will be explained fully by science. There is no evidence for any kind of supernatural being of any kind. And so that it goes against the spirit of science to put your trust in the supernatural when the natural explanation is there, and so much more fun and so much more exciting and so much more interesting. Even though you say that, still people believe. Well, a lot of people don't know the facts. A lot of people are simply ignorant of science, and that's no fault of theirs. It's probably the fault of us scientists. But is that the reason people become religious? Well, I think it would help a lot if everybody was educated in science. Sånn, det er lørdag, fredag kveld. Jeg sitter der med familien, ikke sant? Og hva skjer? Unga kom på skolen på mandag, alle har sett dette. Idiot kristen. Tulling, ikke sant? Det som, nå må jeg liksom, ja,
Jeg nevnte Galileo og Galilei, ikke sant, og Kepler og Newton, ikke sant? Jeg føler meg ikke forpliktet til å tro at den samme Gud som har gitt oss fornuft og intellekt har ment at vi skulle gi opp bruken av dem. Kepler, hovedmålet med alle undersøkelser av den ytre verden bør være å oppdage den rasjonelle orden som Gud har underlagt den, og som han har åpenbart for oss gjennom matematikkens språk. Isaac Newton, ikke tvil på skaperen, for det er utenkelig at tilfeldigheter alene kan være årsaken til dette universet. Så hvor er det man gikk fra at det kristne og vitenskap til at det blir en motsetning mellom kristen tro og vitenskap? Hovedsakelig gjennom 1800-tallet. Men så gjennom 1900-tallets nye oppdagelser, så har pendelen egentlig gått motsatt, at jo mer man finner ut, jo mer går pendelen mot troen på Gud igjen, ut fra de vitenskapelige fakta. Så da, jeg gjorde undersøkelser, ja, dette gjelder 1600-1700-tallet. Ja, la oss se Nobelprisvinnere da, de siste 100 år. Nobelprisvinnere, det er jo de glupeste vitenskapsfolka vi har. De som har vunnet priser, det er ikke bare vitenskapsfolk, det er de som har vunnet priser. Hvor mange av dem er ateister og agnostikere? 7%. Hvor mange er det som kommer fra den jødekristne tro? 86%. Og det er i løpet av de siste 100 år. Så denne oppkonstruerte, feilaktige fremstillingen av at du kan ikke tro på Gud hvis du er en vitenskapsmann, det er en oppkonstruert problemstilling, hvor man fremstiller, jeg står i vitenskapens høysete, og vitenskapen, nei, det hadde vært bedre hvis folk hadde vært utdannet, ikke sant, vitenskapen. Så la meg da, ja, nå kommer et par klipp her. For jeg skal bare avsløre at man egentlig er, ikke interessert. Det er ikke et problem om bevis eller ikke bevis, det er rett og slett et spørsmål om hjertet. Det er hjertets problem, mer enn et faktabevisproblem. Så her får du dette klippet igjen, bare 2-3 sekunder. Skavlan, 4. desember 2015. Og så er det et program, Q&A, i Australia. Australs TV-program med paneldiskusjon fra 2010. Hvor diskusjonen kommer opp i forhold til hvordan ble universet til? For hør nå, i liten greie. Tid, rom, materie, energi oppsto i ett nu. 20. århundrets vitenskap. Som jeg ikke skal inn i, men det er flere argumenter for det. Rødskift i galaksene, det ekspanderer, ikke sant? Termodynamikkens andre lov, at universet er i ferd med å gå tom for brensel. Ikke sant? Dette med bakgrunnsstøyen i universet, du ser avtrykket av universets tilblivelse. Oppdaget i 1964. Du har flere argumenter. Universet hadde en begynnelse. Hva er årsaken til universet? Nei, det kan ikke være materielt, hørte du han sa. Den naturalistiske forklaringen er en bedre enn den religiøse. Men du kan ikke bruke atomer og molekyler for å forklare atomer og molekyler. Du kan ikke, altså, tid, rom, materie oppstå ut fra noe som er ikke materielt, utenfor tid og rom. Noe evig, noe som ikke er bundet i tiden, noe evig ikke-materielt, så det materielle har kommet ut fra det evige, det er en rasjonell tilnærming, ikke sant? Så det har implikasjoner av en skaper som ikke er materiell, noe som er evig. Dette er igjen en rasjonell tilnærming hvor du kommer til Gud. Du ser på vitenskapelige fakta at universet hadde en tilblivelse. Hva er årsaken til universet? Hva må en ateist si som ikke tror på Gud? Han er nødt til å si det som han her nå kommer til å si. Og det er helt absurd. Og du må få det fra hans munn selv. Så det er ikke det at jeg er ute etter å ta han. Jeg bare tar han som en representant for denne ideologien og det presset som er i alle våre utdanningsinstitusjoner. For det er dette som blir fremstilt som vitenskapelig og rasjonelt, det han kommer med nå. Så da får du de 10 siste sekundene fra Skavlan, og så får du da Q&A. A lot of people don't know the facts. A lot of people are simply ignorant of science, and that's no fault of theirs. It's probably the fault of us scientists. Is that the reason people become religious? Well, I think it would help a lot
if everybody was educated in science. Of course it's counterintuitive that you can get something from nothing. Of course common sense doesn't allow you to get something from nothing. That's why it's interesting. It's got to be interesting in order to give rise to the universe at all. Something pretty mysterious had to give rise to the origin of the universe. Which is exactly what's meant by nothing, but whatever it is, it's very, very simple. And why is that funny? Hvorfor er det? Nei, altså, hør nå, når jeg har skrevet med, hør nå, dette er en æresdoktor ved Universitetet i Oslo. Han skal forklare universets tilblivelse, og dette blir fremstilt som vitenskapelig og rasjonelt. Han begynner med, selvfølgelig er det kontraintuitivt at du kan få noe fra ingenting. For du må si at ingenting skapte alt. Er det en rasjonell vitenskapelig? Nei, hør hva jeg sier. Dette er et trosutsagn. Ikke basert på vitenskap. Det er en ideologi som du er nødt, du lander inn der for å avskrive Gud. Så det har ingenting med rasjonalitet å gjøre, og det er det han sier selv. Det er kontraintuitivt. Selvfølgelig tillater ikke sunn fornuft deg å få noe for ingenting. Det er derfor det er interessant. For meg høres dette mer ut som en religiøs fanatiker. Er du med? Så det er derfor jeg kjørt liksom kamp da, mot dette. For han sitter på Skavlan, og unga dine ble mobba, og dette er det han tror på. Ikke sant? Det må være, det er derfor det er interessant, fordi det er idiotisk, så er det interessant. Ok. Det må være interessant for i det hele tatt å gi opphav til universet. Noe ganske mystisk må ha gitt opphav til universets opprinnelse. Ok, vi er over i mystisisme her. Mystisk, liksom. Mystisisme. Er dette vitenskap? Er det rasjonelt? Nei, det er desperat behov for å bortforklare den mest rasjonelle, at det er Gud som står bak. Men nøyaktig hva som menes med ingenting, det vet ikke jeg, men uansett hva det er det veldig, veldig enkelt. De omskriver ordet ingenting til å bety noe. Du må jukse med språket, og folk flest, ja, han er vitenskapsmann, han vet. Dette er ikke et problem som har med bevis, forskning, vitenskap. Det er et hjertesproblem, en fanatisk ideologi som styrer alt du er villig til å ta imot og akseptere. Det var da harde ord. Ja, men jeg har mer, skjønner du. Det blir enda tydeligere i neste filmklipp. Får jeg lov til å spille det? For en ting er at du sitter på Skavlan og mobber min familie og meg for min tro. Men så er dette det du klamrer, liksom har som alternativ. Så jeg tenker romerne 1.22, mens de gjorde krav på å være vise, ble de bare dåraktige. Aldri har vel et sånt ord passet bedre. Men hør nå, dette gjelder ikke bare han. Stort sett de fleste akademikere på alle høyskoler, universiteter, videregående, ungdomsskole, nåde deg hvis du sier noe annet enn dette. Cancel culture. Da er du ferdig. Var ikke, du nevnte noe med sykehus, ikke sant? Du har altså, prester på, du følger folk inn i døden, har ikke lov til å snakke om Jesus til dem. Nei, prakke religion på oss. Prakke, overskrift i VG. Prest prakket Jesus på døende mor. Sier du overskriften? Ja. Nei, det som jeg, nå kunne jeg blitt, jeg har evnen til å kunne ta igjen, men jeg må passe meg så jeg er i ånd og sannhet og i mildhet her. Men det er noe som heter, bare så du skjønner problemstilling, for jeg snakker her, jeg må dra dette sammen nå ganske kjapt, men vi står i en kamp i dag, som ikke er mot jødene eller romermakta, men i forhold til dette. Du har det er ikke en konflikt mellom teisme, altså tro på Gud og vitenskap, det kunne jeg vise deg på alle disse områdene. Det er en konflikt mellom to verdenssyn, et materialistisk verdenssyn. Alt er bare atomer og molekyler, det finnes ingen ånd, det finnes ingen sjel, det finnes ingen hensikt, ingen mening. Det er et tomt univers, skapt av ut fra ingenting, uten mål og mening. Og det blir fremstilt som rasjonelt. Og så har du et verdenssyn, teisme, troen på Gud. Gud er en del av verdenssynet, der det finnes en personlig Gud som står utenfor universet og eksisterer uavhengig av det. Det er de to verdenssynene her som det er konflikt mellom. Og her er det jeg har prøvd i dette temaet, vitenskapen, hva er det mest rasjonelle ut fra det vi vet vitenskapen sier? Jeg kunne gått inn på alle områder og vist det peker på troen på Gud. Så her har du da noen ord. Ideologi. Dette er fra Store norske leksikon.
Ideologi er et tankesett tuftet på politiske, filosofiske eller religiøse ideer om hvordan verden og samfunnet bør forstås og innrettes. Fanatisme betyr ekstrem ensporethet, lidenskapelig hevding av personlig overbevisning, ofte kombinert med forfølgelseslyst mot annerledes tenkende. Og dette er jo noe som ofte blir tilskrevet religiøse mennesker. Men det er her jeg har til gode å se noen mennesker som tror, som er så fanatisk som det jeg skal vise deg nå. Så nå er jeg spredt på hoppen, og kunne jeg vise deg flere, for jeg har 5 sider her. Jeg er nødt til å bare vise deg den siste, på grunn av tida. Da er det 2 ateister, det er han Dawkins, og en som heter Peter Boghossian, som da har salen full av ateister, og disse latterliggjørte kristne, de idiotiske troen, og så videre. Og så kommer han Boghossian inn på spørsmålet, hva skal til for at du skal kunne tro på Gud? Er det noe som kan få deg til å tro på Gud? Ja, nå har jeg skrevet det her, jeg skal ikke lese det, for jeg regner med at du kan engelsk, men da kommer det her. What would it take for you to believe in God? Well, I used to say it would be very simple. It would be, you know, the second coming of Jesus or a great big, deep, booming bass, Paul Robeson voice. So, saying, I am God and I created. But even if there was this booming voice and the second coming in clouds of glory, the more probable explanation is that it's a hallucination or right. a conjuring trick by David Copperfield or right. something. A non-supernatural second coming could be aliens from outer space. I mean, a superhuman, but not supernatural civilization. We would have to, so if you walked out and there were these globes that were spinning around that said, you know, I am God, believe in me, or the famous Krauss thing, you walk out into the sky and spells out in the stars in different languages, I am God, believe in me. Well, again, the problem is it could be a delusion, but the other problem is you'd have to rule out alternative explanations, like the aliens. I mean, you'd have to... How could you rule out... Well, I mean, there could be an alien trickster culture or something. Huh, we're going to get those little humans. But you'd have to rule out alternative explanations. That's why I'm not persuaded by either an internal state, certainly not a feeling state. Any aliens who could actually visit us would have to be so far beyond us in their technology that they probably could manipulate the stars to spell out words or geometric forms or something of that sort. So that couldn't be enough. So what would persuade you? Well, I'm starting to think nothing would. What would persuade you? Nothing would. What would persuade you? Nothing would. Hvis du lurer på hva fanatisk ideologi er, så er det det her. Ingen vitenskapelig bevis, ingen historievitenskapelig, ingen empirisk bevis. Du ser det. Om Jesus kommer tilbake, viser seg, det er hallucinasjon, jeg tror ikke på det. Du har bestemt deg for at det finnes ingen bevis som kan ta meg til troen på Gud. Dette er en fanatisme hvor du fornekter alt for å holde fast på din ideologi. Da. Så fornektelsen er med andre ord ikke forankret i rasjonalitet, vitenskap eller i mangel på argumenter. Den er fundamentert i en ideologi, et forutinntatt verdenssyn som her kommer til uttrykk gjennom fanatisme. Materialistiske ateister er frie til å fornekte både vitenskapelige og empiriske bevis, men det vil være absurd og uærlig av disse å samtidig henvise til vitenskapen og fornuften for å argumentere for sin ideologi. Likevel er det det som skjer. Skal vi si at det holder? Det holder.